Ja, da fortsetter vi med På tropisk orkana, og vi skal ha episode 2B. Vi ble jo ikke felt ferdig i stad. Vi avslutta jo med å se litt på hvor de oppstår hen. Og da så vi at langs ekvator så var det orkansikkert. Men fordi at vi ikke hadde nok orolyseffekt til å få til det der kanelsnurrene av noe orkansystem. Men vattnet var varmt nok, for det var så to ting her som er viktige. Det er altså orolyseffekten, og så er det å få tak i energi, altså det varme vattnet. Så over ekvator, varmt nok, men ikke nok orolyseffekt. Litt nord og litt sør for ekvator. Er det varmt nok, og det er nok orolyseffekt. Går vi lenger nord, så har vi jo orolyseffekt, så det heller, men det er for kaldt. Og så ringer jeg inn et par spørsmålstegner. Ut for kysten av Peru, og ut for kysten av Vestafrika, så har vi ingen tropiske orkaner. Så kan vi begynne å lure på det. Jo da, det ligger midt i det der beltet. Men hvis du begynner å se på havstrømmen, så kommer det opp en havstrøm her. Perustrømmen, den kommer fra Antarktis med iskaldt vatten. Og det samme gjør det her. Her kommer det opp en kald havstrøm fra sør. Sånn at området er her. Og her så er vattnet alt for kaldt. Selv om altså, vattnet tilsvarer en temperatur som om det skulle bli mye lenger nord. Så kriteriet med varmt nok vatten er ikke innfridd. Så hopper vi litt fram, og så ser vi nå hvor, eller når er det vi har de orkansesongene, for det er altså ikke helt tilfellig. Og da legger du kanskje merke til at nord for ekvator, så har vi dem liksom i juni, oktober, her, august, oktober, og her kommer de i juni-november. De ligger altså fra juni og fram til november på den nordlige halvkula. Ser vi på den sørlige halvkula, sør for ekvator. Ekvator ligger jo omtrent der nå. Går vi sør for ekvator, så legger vi plutselig merke til at nei, nå kommer de jammen ta meg i januar-mars her. Og varom? Hvorfor tror du det er sånn? Ser du løsninga? Det er sola. Så har vi da planeten vår her, som da går sin gang rundt sola. Så vet vi da, jorda står altså litt på skrå på sola, sånn at det området som får mest energi er det som da står 90 grader på sola. Og når vi da vet at ekvator, den geografiske ekvator, den går jo der nå, og den går der, så skjønner vi at jo da, en del av året, så er det nord for ekvator som ligger midt i solsteken og får mest energi per kvadratmeter. På den andre siden av året, så er det området sør som ligger 90 grader på og får mest energi per kvadratmeter. Og da skjønner jo du selvfølgelig at det er nord, og nå snakker vi juni, november. Sør for, da er vi der, og det er da vi snakker januar, mars. Så derfor har vi da sånne orkansesonger, når at
vi i januar mars, så står storsteiken 90 grader inn der. Og da det det området altså, som får mest energi, som får energi nok til at vattnet blir varmt nok, så at vi kan få hentet nok energi til å dra i gang en tropisk orkan. Så skal vi se litt på bevegelsesmønstret til de tropiske orkanene. Og da må vi tilbake til de globale sirkulasjonene. Da ligger jo ekvatoren vår her borte her. Og så vet vi at på ekvator så løfter vi luft opp, og senker vi den ned, så ramler den ned på ca. 30 grader nord og sør. Og så bles da lufta tilbake fra her ved høytrykk, så skal tilbake til skal egentlig tilbake til ekvator, men så kommer Coriolis-effekten og avbøyer mot høyre. Og det den avbøyningen der som da passatvind, den blæser ikke rett inn mot ekvator, men den blæser på skrå inn. Så når det stormsentrene våre, så det er jo her som vi kaller det, det er handelsvindene, ikke sant? Trade winds. Så når det oppstår ute i havet her, mange små lavtrykk som slår seg sammen og blir til ett orkansenter, så vil det, det orkansenteret flyttes bortover i sånn fin mopedfart med passatvindene. Og så ser vi hele systemet er jo egentlig utsatt for det beveger seg over en rund planet, så hele systemet er jo egentlig utsatt for en Coriolis-effekt, så det vil jo egentlig avbøs og avbøs og avbøs mot høyre hele veien, og dermed så får det her systemene der en tendens til å sånn touch and go på nær ekvator, så de bare nærmer seg, og så skrur de seg unna og nordover. Og har de fått tak i nok varmvatten, så kan de jammen koble seg på det her vestavindene her og komme et stykke opp gjennom nordover og for så vidt sørover. Og det er jo det forenklet bildet, men hvordan ser dette her ut på ordentlig da? Jo, egentlig det samme bildet som vi så på der oppe, men nå har vi altså skrellet bort alt det her skribleriene her, og da ser vi hvordan mønstret er. Helt tydelig, de strekene her, det er jo sånn trekkingsspor til orkana, den går opp, og så svinger de opp på den måten der. Og motsatt i sør, svinger den da. Sånn som den der. Så den blir altså dratt med passatvindene og avbøyd med, eller mot klokka avhengig av det nord eller sør. Så må vi da begynne å lure på, hvis det skjer nå, innover land, de skal ikke mange kilometer inn på land. Her er det jo ingen. Her også kommer litt inn på land, så forsvinner den der styrken, så kan det bli litt av en vindtrekker, men vi ser at de holder seg godt unna land. Altså. Så hva kan være årsaken til at de ikke fortsetter innover land? Har du en idé? Har de en Coriolis-effekt? Ja. Får de tak i energi fra varmt vatten? Nei. Så det som er årsaken er at når de kommer inn over land, så får de ikke tak i energi til å holde seg gående, for det er ikke noe. Husk på at vatten har en enorm varmekapasitet. Her får de ikke tak i nok vatten. Her er det for tørt, altså. Så det er altså årsaken til at de tropiske orkanene dør ut når de kommer inn over land. Og så var det den her Coriolis-effekten. Her har vi pratet om tidligere, så her blir bare en sånn lynkjapp gjennomgang. Det var jo sånn at når du skal sende noen ting over en rund planet, så er altså rotasjonshastigheten ulik på planeten. Jorda roterer kjappest på ekvator enn den gjør på polene. Så du har en sånn avstand eller en sånn hastighetsgradient opp mot polene. Men så lenge at en eller annen gjenstand da har en bestemt fart, og du
skal du kjøre det over et felt som har avtagende økende sideveis fart, så vil altså da få den der avbøyningen. Så foreslå at du bare tar en rask repetisjonsrunde. Her jo ting vi har sett litt på tidligere, og her ligger det masse fine videoer, men ikke bruk opp all tiden din på å skaffe klar Coriolis-effekten når at du skal lage en video om en tropisk orkan. Ta heller tak i måten den oppstår på, og så tar du heller litt sånn harrelabben på det med Coriolis-effekten, for du rekker ikke å gå inn på det på den korte tiden der. Da tror jeg vi har snakket nok om tropiske orkaner, og avrunde episode 2b og gjør klart for episode 3.